Dette er Isak. Hans bedrift skal ha en lærling for første gang, og Isak skal være instruktør. For å forberede ham på dette, meldte bedriften ham på fylkeskommunens kurs for instruktører. Isak er ansvarlig for at lærlingen skal planlegge, gjennomføre, vurdere og dokumentere eget arbeid gjennom læretiden. Bedriften og Isak skal legge til rette for dette sammen med lærlingen. La oss se hvordan dette kan løses. Mottak. Det er første arbeidsdag for den nye lærlingen Olivia, og Isak har derfor forberedt seg godt og satt av tid til å ta imot Olivia på best mulig måte. Han har i forkant laget en mottaksplan, slik at lærlingen skal få en god start, og en intern plan for opplæringen hennes, som skal sikre at læretiden blir gjennomført på best mulig måte. Halvårsvurdering. Olivia har rett til en samtale i forbindelse med halvårsvurderingen. Denne skal gjennomføres minimum hvert halvår gjennom hele læretiden. Under denne samtalen snakker de blant annet om den interne planen, læreplanen og hennes utvikling. Olivia får også vurdere seg selv, og får tilbakemelding på arbeidet hun gjør. Isak gir henne råd og tips til hvordan hun kan forbedre seg videre i læretiden. Lærlingssamling. Olivia blir innkalt til en lærlingssamling. Her får hun mye nyttig informasjon, og hun får treffe andre lærlinger som hun kan dele erfaringer med. Det er viktig at lærlingene svarer på lærlingundersøkelsen. Dette får Olivia anledning til å gjøre på samlingen. Veiledning og vurdering. Det er viktig at Isak har jevnlige veilednings- og vurderingssamtaler med lærlingen. Isak bruker disse samtalene til å stille Olivia spørsmål som får henne til å reflektere over eget arbeid. Det er også en god mulighet til å finne ut om det er noe hun synes er vanskelig eller sliter med. Disse møtene er med på å styrke relasjonen mellom Isak og Olivia. Minifagprøve. Nå nærmer læretiden seg slutten, og Isak gjennomfører en minifagprøve sammen med Olivia. Minifagprøven skal være tilsvarende en oppgave hun kan få på fagprøven, og er ment å hjelpe Olivia til å forberede seg best mulig til fagprøven. Fagprøve. Isak har nå meldt opp Olivia til fagprøven. Han ønsker henne lykke til. Olivia får bestått meget godt på fagprøven. Isak har gjennom god oppfølging av Olivia lykkes med å lære henne hvordan hun skal planlegge, gjennomføre, vurdere og dokumentere et stykke arbeid. Dette ga henne de beste forutsetninger for å bestå fagprøven.